Så forrige forelesning så tok vi en kort intro til inkludering, tror jeg vi gjorde. Vi begynte å snakke om kapittel 5, så vi kjører den kjapt på nytt, og så gjør vi oss ferdig med det her på en time. Det jeg har lyst til at vi skal bli enige om, det er når det er lurt å bruke inkludering, og når det er lurt å bruke funksjoner. Ofte så er det greit å bruke funksjoner, men inkludering funker det også. Så det vi snakket om sist, det var at vi har require og include. Og egentlig så er det ikke noe grunn til å ikke bruke require. For hvis du faktisk har lyst til å inkludere en fil, så har du vel lyst til det. Include har den egenskapen at den gir bare en feilmelding. Hvis filen ikke finnes, så fortsetter. Mens require vil stoppe programmet ditt. Så jeg synes at require er helt supert. Det som er viktig å huske, bare gjentar det fra sist. Inkluderte filer må skrives som om det var en vanlig POP-skript. Så for eksempel hvis man skal ha POP-koden til å kjøre, så må man hoppe inn i POP-modus med mindre enn spørsmålstegn POP. Så selv om filer inkluderes mens du er i POP-modus, så må du altså starte det på nytt i den inkluderte filen. Og det anser jeg som en fordel, for det betyr at skripta og inkluderte filer ser like ut. Det andre vi må huske på er at en inkludert fil har full tilgang til alle variabler der den blir inkludert. Så det er som om du skrev koden der. Og det har jo sine fordeler. For det betyr at vi trenger ikke sende variabler til den inkluderte filen. Den bare leser det som finnes der. Og det er jo det der som gjør at vi kan diskutere fordeler og ulemper med inkludering versus funksjoner. Så jeg skal prøve å gi noen eksempler etterpå. Det som kan være et problem når vi driver og inkluderer ting, det er jo adresseringen til filene, det er jo en ting. Hvordan skal du inkludere dem? Og da bruker vi relative stier. Vi kan bruke variabelen dir, altså understrek, understrek, dir, understrek, understrek. Den variabelen inneholder den mappa som den gjeldende filen er i. Så vi kan bruke den for å få de relative stiene til å bli absolutte, men det er ikke så mye å vinne på det. Så vi bruker relative stier for at koden vår skal kunne flyttes. Bruker vi absolutte stier hvor vi refererer til organiseringen på din maskin, for eksempel, og så skal du gi det til noen andre, så må de endre av sammen. Vi inkluderer selvfølgelig bare for å organisere koden vår og gjøre den lettere å lese. Prinsipielt så er det ikke noe som gjør at vi ikke skal bare slå alt sammen i en fil. Men det er jo en annen grunn til å inkludere, det er når vi har kode som vi bruker i mange prosjekter. Og det skal jeg vise etterpå da. Så vi kan inkludere av to grunner. Det ene er for å gjøre det lettere å lese, og det andre er for å gjenbruke kode. Og gjenbruke kode, da begynner vi egentlig å snakke om funksjoner. Punkt 3 der var det jeg tenkte på med en gang. Det var så lenker, hyperlenker som du har i teksten. Den kan du slite med hvis du har et hierarki for inkluderingen din. Men det også kan vi løse ved å introdusere, riktig nok ikke å bruke dir, men ved å introdusere vår egen konstant. Det vil være en konstant som inneholder det som er hjemmemappa vår. Så det kan vi se om vi får det etterpå. Vi kan bruke globale variabler også, det funker greit, selv om vi ikke har sagt hva det er enda. Men å bruke variabler i den selve inkluderte filen, sånn som boka gjør i sitt eksempel, det blir litt meningsløst, for da må du drive vedlikeholdet det i hver eneste fil. Så det skal vi påpeke etterpå. Så nevnte jeg sist at vi kan inkludere kode fra andre nettsteder. Det må vi ikke gjøre, men vi kan, hvis det er slått på i POP-ini. Det er som regel alltid slått av, men ikke gjør det. Så husker vi at vi har include bonds og require bonds, som gjør at du kan be om å få den samme filen mange ganger, men det blir bare inkludert en gang. Og det er veldig fint, for hvis ikke så kan du få at koden din tar mye plass. Rett og slett. Ja, funksjoner, det har vi jo.
Er det no ja, det kan sikkert noen av dere som allerede har definert funksjoner, men funksjoner har vi i hvert fall brukt. De gjenkjennes ved at de begynner med function, for å si at vi definerer en funksjon. Så kommer det en tekststreng som er navnet på den, og så kommer det en argumentliste som er inne i vanlige parenteser, og så kommer selve funksjonskroppen som er inne i krøllparenteser. Og den klassiske varianten av en funksjon er jo noe som returnerer en verdi. Kan for eksempel legge sammen to tall og returnere det. Men det behøver ikke det. Du kan ha en funksjon som bare skriver ut tekst. For eksempel hvis du skal skrive ut starten på den kalenderen din, hvor du skal skrive ut ukedagene, så kan du bruke det. Eller du kan ha en funksjon som faktisk endrer argumentene du sender inn. Altså du sender inn argumenter, og så gjør funksjonen endringer på de, sånn at den endringen blir tilgjengelig i koden din etterpå. Da har du sendt variablene ved referanse, så det er det jeg snakket om sist her, at hvis du sender inn som referanse. Og bare for å si det med en gang, at det gjør du ved å sette en og-tegn foran. Så det og-tegnet er veldig, veldig viktig. Og da skjønner dere kanskje også at det er noen ting som sendes med referanse automatisk, men det er så langt har ikke vi kommet. Så våre vanlige argumenter, de må vi ha et og-tegn foran hvis de skal endres i funksjonen. Ja, hvorfor funksjoner? Og egentlig hvorfor inkludering også? Det viktigste er dry-prinsippet. Og noen av dere har fått kommentar om det i rettingen også, av og til. Det kommer flere sikkert etter hvert. Det er veldig viktig å skrive god kode da. Og en av de viktigste tingene er å ikke gjenta deg selv. Og det kalles dry da på engelsk. Og det er rett og slett det jeg ønsker er at hvis det er noe som dere gjør flere ganger, så bør det være en funksjon. Eller så bør koden omstruktureres da. Det kan også gjøre sånn som du gjør det bare en gang. Og grunnen er for å minimere vedlikeholdet og unngå feil. Så veldig ofte så kan du ta et ganske stort prosjekt og gjøre en ganske stor jobb med å ta ting ut i funksjoner. Dette skal jeg vise fint etterpå. Det andre er det her lesbarhetsargumentet som du også har med inkludering. At hvis du har en lang, feit fil på 1000 linjer, hvis noe av den 1000 linjene faktisk er avansert logikk, men som har en lett forståelig handling, kan du trekke den koden ut i en funksjon og heller bare skrive en linje, og så er alle de komplekse tingene skjult for deg. Du må kanskje sjekke den koden senere, men i alle fall selve logikken i hovedprogrammet ditt er nå nede i 700 linjer i stedet for 1000. Og så til slutt da, etter hvert når du har holdt på litt, så har du laget en del funksjoner som du liker å bruke igjen og igjen i alle POP-prosjekter du lager. Og da kan du tenke deg at du dytter alt det inn i en fil, som du gjerne kaller et bibliotek, så bruker du det på nytt og på nytt og på nytt. Og det er jo det han forfatteren av boka prøver å få oss til å gjøre. Han har jo tatt med sitt bibliotek, hvor han har ting som han synes var nyttig å ha å bruke om og om igjen i det kurset her. Hvis du ser på løsninger i det ville, altså WordPress og andre store ting, så har du typisk en fil som inneholder funksjoner som ikke har så mye med WordPress å gjøre, men som er generell funksjonalitet. De velger å skille det ut. Og så har de filer som inneholder administrasjonsfiler og bla bla bla, men det er ganske vanlig å gjøre det sånn. Og det, med en gang koden blir stor, så må du gjøre det. Du kan ikke ha alt sammen igjen. Så er spørsmålet, når skal du inkludere, og når skal du bruke funksjoner? For det første så er det en ting du må bruke inkludering til, og det er å inkludere funksjonsbiblioteket ditt. Ikke sant? Hvis du dytter alle funksjonene dine inn i en fil, for å få tak i de, så må du bruke include. Så du slipper ikke unna include, uansett. Men poenget er når er det ikke nødvendig å lage en funksjon da? For å lage en funksjon, det er litt ekstra arbeid. For du må definere hva som er input, du må bruke function og passe på parenteser, og så videre.
Og det betyr også at du må skrive bitte litt om i koden der. Så hovedargumentet er at du skal da, hvis du bruker det i mange forskjellige prosjekter, så er det garantert en funksjon. Ikke alltid da, men altså det kan være en skillelinje. Hvis du bruker det flere ganger i ditt eget, i ett prosjekt, så kan du løse det med inkludering, men jeg ville løse det med funksjon. Så som regel så ender jeg opp med å bruke funksjoner. Jeg skal fortelle om en liten stund hvorfor. Men du kan jo, altså det jeg snakker om er hvor ofte brukes en funksjon. Brukes den en gang så er det ikke sånn, det er ikke verdt å definere en funksjon. Brukes den mange ganger så er det verdt. Og det samme er i det hele tatt når det gjelder inkludering og funksjoner. Hvis det er en side som du lager en gang, og du skal kaste den etterpå, eller kommer aldri til å endre den, så gjør det så lite som mulig. Og det er vel ideen. Jeg tror jeg kanskje vi var ferdige med... Oi, det kom noe spennende på slutten. Det er en siste. Ja, supert. Virkeområdet, vet du, på variabler. Det som kalles så fint scope på engelsk. Det har dere sikkert en sånn intuitiv forståelse for dere har programmert litt før. Men det er i hvert fall sånn at hvis du definerer en variabel som er brukt, vi definerer jo, eller vi deklarerer ikke variabler i PHP, men vi initialiserer det hvis vi vil med en eller annen verdi, men i alle fall en variabel som vi bruker i en funksjon, den er ikke tilgjengelig utenfor funksjonen. Enig i det? Det er det naturlige scopet. Så hvis du har en variabel som du har satt i funksjonen, så vil den verdien ikke bli synlig utenfor funksjonen. Og det vil heller ikke være en konflikt hvis du har en variabel A inne i funksjonen og en variabel A utenfor, så vil de to leve hvert sitt liv. Hvis man ønsker at funksjonen skal ha tilgang til den variabelen utenfor, så må den være global. Og nøkkelordet er global, så hvis du skal ha tilgang til en global funksjon, så skriver du global og navnet på funksjonen, og etter det så har du tilgang til den globale versjonen av variabelen. Vi må ta noen eksempler etterpå. Yes. Hva funksjonen er global? Neida, så avansert er det ikke. Så det er bare inni funksjonen. Vi kan hoppe tilbake til hit. I funksjonskroppen, der hvor det står function body, der må den første linja di være global, dollartegn A, hvis du skal ha tilgang til den globale variabelen A som lever utenfor funksjonen. Og det er sånn vi gjør det. Det kommer noen eksempler etterpå, men det er ideen. Ja. Og det er et helt greit prinsipp, og det gjør det veldig synlig når du bruker globale variabler. Så her er i hvert fall PHP klart å gjøre noe rett, at du må angi det hvis du skal gjøre det. Det andre snasende nøkkelordet er static. Og det må dere bare lære dere å bruke. Det er genialt. Det gjør at en variabel overlever til neste gang funksjonen blir brukt. Hvis du har en funksjon som skal telle hvor mange ganger den blir brukt, så kan du bare si at du har en variabel dollartegn i som er static, og hver gang du kaller funksjonen så øker du den med 1, og da vil den huske det. Så det er ikke en global variabel, den er ikke tilgjengelig utenfor funksjonen, men funksjonen husker hva variabelen var sist gang den ble brukt. Og det mest brukte tingen til det der, er for å sjekke om en funksjon eller en klasse, ikke en klasse da, men en funksjon har blitt kjørt en gang før i det hele tatt, om den er initialisert. For da vil den første gangen du kjører den, så vil du sette da den her i til 1, for eksempel. Så vet du at neste gang du kjører, så kan du sjekke om den er det 1 eller større, og da vet du at ok, nå er vi kommet, nå er vi i gang. Så static brukes veldig, veldig mye. Valgfrie argumenter. Da mener jeg altså at det er valgfritt om de må oppgis. Det løser du på at du gir default-verdi på en funksjon. Og det er veldig vanlig. Jeg tar og viser alle eksemplene til slutt i dag. Det eneste dere må huske på der, for å ikke dumme dere ut, det er at hvis dere skal ha default-verdier, så fungerer det egentlig bare hvis det er på slutten av argumentlista di. Så en default-verdi, det betyr at du trenger bare oppgi for eksempel ett argument, og de to siste tar default-verdien sin hvis ikke du gir dem. Hvis du prøver å gjøre det på de første, og så har du noen verdier du må oppgi senere,
Da skjønner dere at det blir litt rotete. Ja. For det er veldig vanskelig å få overtale P og P til å bruke defaultverdien hvis du angir en tom streng og så videre. Så husk på, defaultverdien fungerer på slutten av argumentlista di. Men det behøver ikke være det siste, det kan være de tre siste og så videre. Du kan også ha valgfritt antall argumenter. Det kommer litt senere i boka, jeg vil bare nevne det nå. Og det kan du, at du ikke angir hvor mange argumenter det er i det hele tatt til funksjonen. Du har en tom argumentliste, og så bruker du funksjonen function num args til å hente ut hvor mange funksjonsargumenter det er, og så videre. Og jeg anbefaler ikke det. Og det kommer jeg til å si igjen neste gang jeg kommer til da, at jeg fortsatt ikke anbefaler det. Og grunnen til det er at du da ikke klarer å dokumentere ordentlig hvilke argumenter funksjonen din tar. Så det handler mest om dokumentering. Så jeg er motstander av den der. Men den brukes i POP selv også. Overføring av referanser, det sa vi. Det bruker vi ved å bare spytte et dollartegn foran. Function my func dollartegn a. Det dollartegnet der, som ikke de ser på opptaket, men som dere ser, som er foran, unnskyld, det og-tegnet som er foran dollartegnet, gjør at den der a-en der blir sendt inn etter referanse, så ting som du gjør inni her med a, det blir tilgjengelig utenfor funksjonen. Det kommer eksempler. Det andre som er litt artig i POP, det er at du kan ha dynamiske funksjonskall. Du kan sette en variabel. Dette er bare en variabel nå som heter func, som du kaller for myfunk. Og så kan du etterpå kalle den funksjonen med et eller annet argument. Alle, for eksempel. Og det som skjer, det er at variabelen her, den blir ekspandert og henter ut tekststrengen. Så det som faktisk skjer, er at funksjonen myfunk blir kjørt. Og dette er ganske fleksibelt, for det betyr at du kan bestemme hvilken funksjon som skal kjøres ved hjelp av verdien på en variabel. Det kommer et kjedelig eksempel etterpå, men det der er ganske kraftig. Gir deg mye fleksibilitet. Alternativet er jo ofte da, å lage en vanvittig til switch med 100 tilfeller, mens her har du full fleksibilitet. Her kan det funksjonen du kaller komme rett fra et brukervalg. Og du trenger ikke gjøre noe ekstra behandling, du bare dytter den rett inn. Og that's it. Så er det bare å hive seg over eksempler. Vi får ta noen av dem i alle fall. Noen av dere har sikkert bladet gjennom boka og sett på det planeter-eksempelet. Som han prøver å forklare hvor han bruker... Ja. Et skjema for å hente inn valg fra brukerne, og så inkluderer han filer på en lur måte. Jeg lurer på om jeg hopper elegant over den, men hvis dere ikke har sett på det, så er det lurt å bare se at ja, det er sånn det fungerer. Ikke noe problem. Vi kan se på den her først. Siden var det vi snakket om. Dette er et klassisk eksempel på hvordan du kan bruke dynamiske funksjoner. Først så definerer du tre teite funksjoner som heter første, andre og tredje, som bare sier fra hvilken funksjon du har kalt. Og så ser vi på linje 12 der at vi skal hente funksjonsnavnet fra variabelen funksjonsnavn, ikke veldig overraskende. Og på linje 13 så kaller vi den. Så det er ideen at du kan velge hvilken funksjon du skal kjøre ved å oppgi funksjonsnavnet. Så det må vi jo prøve. Så ser dere at denne funksjonen, det lille skriptet her, det er ikke trygt, for det sjekker ikke om det er en forespørsel her.
Så hvis du åpner det uten å ha med noe spørrestreng, så går det gærent. Funksjonsnavn første. Du kalte opp første funksjonen. Hvis vi skriver andre, veldig, ikke så veldig overraskende da, kaller du opp den andre funksjonen. Hvis jeg skriver at funksjonsnavnet er tull, så får du en fatalfeil, for den funksjonen tull, den er ikke definert i skriptet. Ja da, det går fint det. Vi kan godt gjøre det. Nei, det er ikke anbefalt. Og måten å gjøre det her på, det her er en whitelist av funksjoner som er lov å kjøre. Og så sjekker du om den funksjonen som brukeren har valgt er blant de tillatte funksjonene. Men altså, hele poenget er bare å illustrere at det gir deg det her med dynamiske funksjoner på linje 14 her, det er et kraftig konsept. Men det kan misbrukes som bare det. Det er helt, helt klart. Skjønte dere det? For det blir brukt en del. Men som sagt, det anbefales å ha en whitelist, både for å unngå at du velger funksjoner som er farlige, og for det andre for å unngå det der, for det er heller ikke så veldig brukervennlig. Så det, men det der kan vi, det er en måte å fikse den tullproblemen på, det er og betingelsen vår, det er function exist, og så kan vi ha temp. Og hvis den finnes, så kjører vi inn. Da unngår vi den der tullfatale feilmeldingen, gjør vi ikke det? Ja. Da skjer det ingenting. Du kan skrive ut en feilmelding da, i tillegg hvis du vil. Finns ikke. Og så må vi kanskje prøve å ha med semikolon på slutten. Ja. Dere skjønner det. Man kan drive og man må gjøre noen safeguards da hvis man skal bruke dynamiske funksjoner. Men det gir deg noe, i hvert fall litt fleksibilitet. Her er et eksempel på en global funksjon, en funksjon som bruker globale variabler A og B, og den gjør ikke noe annet enn å legge sammen A og B. Og, ja. Poenget her er at på linje 8 her, så er B fortsatt lik 2. Når du kjører sumfunksjonen, så vil den endre B, fordi at B var satt til å være global. Og da får du 3. Vi kan kjøre den kjapt bare for å være enige om at det funker. Så på de to der så er det B som skrives ut, men fordi at en sumfunksjon har tilgang til B, så blir den endret. Og det andre som er viktig, det er jo at endrer du A utenfor, så vil den A-en da havne, blir også tatt inn i funksjonen sum, siden A også er global. Og du får vel 13 da, sannsynligvis her. Så bare husk på det, at det nøkkelordet global gjør at en funksjon får tilgang til variabler som er utenfor funksjonen. Og alle variabler som er definert utenfor en funksjon eller utenfor en klasse, er globale som standard. Så jeg trenger ikke si at A og B på linje 2 og 3 her, at de skal være globale. De er globale fordi at de ikke er inne i en klasse, og ikke er inne i en funksjon. Er dere med? Ja. Så det er ikke nødvendig å si global her og sånn. Det er bare tull. For de er globale. For de er i det globale scopet. Fint. Banalt eksempel. Greit å ha på plass. Hvis du tar referanser, dette er et forferdelig eksempel, men det viser bruk av referanser da. Dere ser at denne kalkulatoren her, den tar inn to tall,
tall 1 og tall 2, som ikke er sendt ved referanse. Og så har den 5 ting som den sender ut. Og når jeg sier sender ut, så betyr det altså at de er sendt inn ved referanse, så de tingene som blir gjort, de har faktisk en effekt utenfor funksjonen. Og da skjønner dere at sum, det kommer til å inneholde sum og snitt og minus og del og bla bla bla. Og inne i funksjonen så gjør vi ikke noe spesielt. Der regner vi bare ut sum og snitt og sånn. Og du trenger ikke gjøre noe spesielt der. Det eneste som avgjør det her, det er bruken av og. Altså der oppe, alle de. Og for å se at det her funker, så kan du først sette en haug med variabler til 0. A, B, C, D, E. Og så bruker du de variablene i den funksjonen. Og så etterpå så sjekker du, har de fått en verdi eller ei. Og da ser vi at med summen av 123 og 12, det er 135 og så videre. Så vi kan nå kjøre der og bare se at det stemmer. Og da. Hva synes vi om sånn type koding da? Nei, det er veldig farlig. Utrolig effektivt. Men hvis ikke du får med deg det og-tegnet der, så aner du ikke at du faktisk kan ødelegge variabelen din. Så hvis du forventer at variabelen blir sendt inn og ikke endret, så blir du plutselig overrasket. Så vær veldig forsiktig, dokumenter det tydelig at den er sendt ved referanse. Ofte så er det bedre å, altså et alternativ her, sum, og så videre, at du faktisk returnerer et array som inneholder resultatet av operasjonen. Og så kan du heller bruke det arrayet etterpå. Det å sende det ved referanse, sånn som det der, da skal du i hvert fall være veldig, veldig obs på hva du gjør. Ok. Ja. Planeter, den lovte jeg å hoppe over. Det kan vi også hoppe over. Hva er det egentlig jeg hadde lyst til å vise til her da? Nei. Vi kan ta den her da. Hvis vi holder på sånn som det her, og bruker variabler i skriptet vårt for å fortelle hvor de skal peke, altså den her på linje 2, og vi gjør det i alle skript, så funker det veldig dårlig. Så det vi må gjøre det er å definere en enten global variabel utenfor det skriptet her, eller en konstant. Så nå må vi bare finne ut hvor denne greia er brukt nå, da. For det husker jeg ikke i farta. Nyheter? Nei. Har vi den oppe her, da, kanskje? Nyheter. Vis nyheter. Ja, vi kan gå tilbake til den der dynamisk rot. Så det som, ja, nå, hva skal man si? Hvis denne her hadde vært inkludert, så skulle den vært inkludert i en fil som hadde definert root, for eksempel. Og så ville du hatt bare root i stedet for. Så ville du ikke hatt de linjene der. Sånn skulle det sett ut. Det er poenget. Du kan ikke drive og definere det i hver enkel fil, for da forsvinner hele poenget med å angi en absolutt rot. Så hvis dere ser på WordPress,
Drupal, alle de store, så bruker de faktisk ganske mye energi på å finne ut hva er rota mi. Hva er rota mi på filsystemet, og hva er rota mi som nettadresse. Begge deler er ikke alltid så lett å finne ut, fordi at man bruker litt symboliske lenker og alt mulig rart. Når det er gjort, så setter man variabler, og de heter Drupal root, WordPress root, og så videre. Og de brukes da jevnt over for å passe på at man har samme utgangspunkt. Vi skal ta, bare se kjapt på den her. Den her vis nyheter, den inkluderer en fil som inneholder lenker. Og hvis du følger den lenka, så får du det her, den feilen som vi snakker om, at lenka blir feil. Hvis vi sammenligner den der som vi inkluderer, det er fordi at jeg er på en annen server. Herlig. Vi har et annet oppsett enn det han hadde på eksempelet sitt. Så den her skulle virke da. Ikke sant? Så da må vi endre litt her oppe. Ja, men da får vi det til da. Da kan vi jo vise det her. Så det han ville var at det her skulle virke. Og vi har det i P&P-boka da. Og det her er i kapittel 05, og vi er i nyheter. Stemmer det nå da? Ja, ser vi mangler en skråstrek. Det gjør dere hvis dere ser nøye etter. Ta med en skråstrek der. Oi, oi, oi. Plutselig virket det. Å, fantastisk. Og da, nå kan jeg vise det live da, at jeg synes dette er et dårlig eksempel for. Vi har altså den hovedfilen her, som inkluderer en fil, og du kan ha mange sånne. Og da er det jeg mener at vi skal si define root, og hva var rota? Den kan vi jo gå og hente fra den andre filen nå, så slipper jeg å skrive det 1000 ganger der. Oi, oi. For et herlig eksempel. Da kan vi ta bort det der. Og så bruker vi root. Og root her oppe. Og da ser dere forskjellen. Nå fikk jeg vist akkurat det jeg ville uten å si det. Jeg liker å ha med de der, ja. Men uansett. Ja, skrive feil på linje 2, fordi at den, hva gjorde den da? Nei, det er ikke den andre. Den andre fila, mangler en fnutt på slutten, og et semikolon. Er vi fornøyde nå da? Kanskje? Ja. Ok, det var kjedelig å se på, jeg beklager, men det er hele poenget. Du definerer den der bare konstanten i den filen som driver og inkluderer. Du driver ikke å tulle med en absolutt variabel i de filene som blir inkludert. Det vil aldri virke. Så det bør egentlig ta svart tusj og stryke over det der i boka. Og så skal jeg ta et reelt eksempel. For nå ble det kjedelig. Vi tar obligen som vi gjorde forrige gang, hvor jeg valgte å lage et helt år av den. Og den bare ber om å bruke include, og så skal jeg gjøre det samme funksjonen. Og så skal vi se om vi blir enige om hva som er best. Så dere husker at jeg lagde den her. Unnskyld. Så vi løper over alle månedene, skriver ut starten på en måned som alltid er mandag til søndag. Og så har vi min lille loop da, hvor vi bare holder på til vi er ferdig. Og that's it. Og det der gjør vi 12 ganger.
Og denne biten av koden, den bruker vi ikke bare her, men vi bruker den i den JavaScript-kalenderen, og jeg bruker den faktisk i den som bare skriver ut måneden. Så dette er kode som jeg gjenbruker, altså include. Og da kan vi, hva er det som er statisk? Jo, det er helt ned til og med ditt. Så lager vi en ny POP-fil. Så er det vanlig da å ha med ink POP, bare for å si at det er en fil som er ment å inkludere. Det er ingen som tvinger dere til det, og jeg kommer ikke til å skyte dere på eksamen eller noe sånt, men det handler om å få litt struktur på koden. Og vi putter den inn i den mappa hvor oppleggene ligger. Og så husker vi at den POP-en må være med der. Og that's it. Så da kan jeg gå her nå og gjøre sånn. Include month ink POP. Åh, da ble koden ganske fin. Da får vi håpe at den virker da. Yes. Øy. Enig at den er fin. Og det som er vakkert da med linje 19 der, det er at det å lage den måneden, det gjør jeg altså når jeg viser en månedskalender, når jeg viser en årlig kalender, når jeg viser en årlig kalender med JavaScript og så videre. En annen måte å gjøre det på er jo selvfølgelig å bruke en funksjon. Og det som er ulempen med det her, når jeg bruker include, det er at jeg vet ikke hvilke variabler som er viktige. Så hvis jeg nå har lyst til å, jeg synes at det var ndays og sday. Hvordan går det da? Fordi at i den fila som inkluderes, så har jeg antatt at de variablene heter det de heter. Så det er udokumentert i det tilfellet her, at de må hete det der. Hvis ikke så går det til adundas. Og det er grunnen til at jeg ikke er så glad i include. For at du dokumenterer ikke hva du faktisk gjør. Så jeg skal bytte ut det her med noe annet. Jeg vil ha function. Altså, jeg vil ha en funksjon som heter print month. Greit hvis du tar et funksjonsnavn som ikke er definert i POP da. Og det tar som input de tre der oppe. Og så må vi inkludere litt. Og da kan vi ikke ta den inken der. Da må vi ta... Ja, jo, da vi lager en... Vi lager en ny enn vi. Jeg kunne nå i farta bare ha endret på den vi allerede opprettet, men for syns skyld så lager jeg en ny enn. Unnskyld. Hva var det vi kalte den da? Month function ink, POP, kanskje? Og så må jeg browse, det er irriterende. Den burde jo visst hvor jeg var. Sånn. Fikk vi en dobbelt en, men det kan vi leve med. Function. Skulle den hete da, print month, sånn, og så må vi passe på at vi får med oss den helt på slutten. Og når jeg er ferdig med den her nå, så lover jeg å slutte. Og det vi dyttet inn, det var month name, det ser vi jo på linja under, og så brukte vi start day, kanskje, og num of days, uten underscores og noe som helst, bare for å forvirre. Er det riktig nå? Kanskje. Month functions, function kanskje, siden det bare var en. Kan du se.
Ja. Ja, nå ser dere en liten forskjell. Skjønt, det gikk litt fortere for dere, kanskje. Fatal error kan ikke redeklarere funksjonen. Fordi at den inkluden her av funksjonen kan jo ikke skje 12 ganger. Hva er løsningen da? Include once, eller å flytte den. Så for moro skyld så prøver vi include once først. Jeg har jo skrytt av at det skal gå så bra. Det gjorde det. Men det er litt teit siden vi bare skal inkludere den en gang. Den sjekker om den er inkludert før. Og hvis den er inkludert før, så gjør den ikke på nytt. Og det er greit hvis du har et stort prosjekt hvor du mister litt kontrollen på hva du har inkludert. Jo, hei. Sånn. Så hva er forskjellen her? Jo, linje 21 hvor jeg bare sa include. Det var lettere. Det var bare å kopiere koden og lime den inn i fil. Ferdig. Ingen tenking. Ingenting. Men det var ikke dokumentert hva funksjonsnavnet var. Når jeg bruker en funksjon, så ser vi at åja, han bruker den der month name start day number of days. Jeg kan ikke bare endre de til noe helt annet. Og det var det. Da tar vi en pause.